Ja, men dere kommer jo ikke til å vinne den finalen likevel. Hæ? Hvorfor sier du det? De to er jo bedre likt enn dere to. Bedre likt? Hva er det å si? Det skjer jo hver gang. En jury som kommer inn, som er gamle deltakere. Og så blir det dem som bestemmer, ikke sant? Utifra hvem som er hyggeligst og... Ikke sant? Du vet det, Tom. Men skjer det hver gang, eller? Ja, det er ikke avgjort for det, da. Så... Ikke sant? Så derfor skjedde vi første. Skjedde det siste gang? Ja. Det har skjedd begge gangene. Jaha. Akkurat nå så gikk det opp for Carita og meg at vi har jo tenkt helt feil. Det handler ikke om hvem som er smartest og hvem som er sterkest. Det er hvem som er best likt. Og da sliter jo jeg og Carita mot Synne og Asbjørn. Vi kan ikke få splittet Asbjørn og Synne. Ja, men det går ikke. Jeg kom på noe bedre selv, da. Nei, altså, ok, alle har et svagt punkt. Hva er det svake punktet til Asbjørn? Sorry, Asbjørn. Jeg må også velge på do, bare. Går det greit? Ja, det er jo dobbelt do her, så det er bare... Etter å ha fått i meg noe rakfisk som dessverre skulle være sånn, så måtte jeg en tur på dos. Og der møter jeg Tom. Og han er jo fin å prate med. Hvordan er middagen med Synne? Ja, maten var ikke all verdens, men Synne og jeg, vi har det så hyggelig. Ja, ja. Håper det varer, da. For det gjør sjelden det, Asbjørn. Og? Ja, det er dame, vet du. Det betyr trøbbel. Damer kommer og går. Men familie, de må du ta vare på. Ja. Hva er det svake punktet til Asbjørn? Familien. Det eneste som kan få han til å dumpe Synne, det er deg. Og den der slektstavla. Nei, men Asbjørn, hvis du noen gang må velge mellom dama eller slekta, da må du alltid velge slekta. Nå har Tom og jeg akkurat lagt en vanntett plan som sikrer oss begge en halv million kroner. Tom, du velger Lone, du. Ja, jeg gjør det. Hvorfor det? Nei, altså, Lone, jeg har hatt fin kjemi fra starten, og jeg innså plutselig at det er henne jeg vil være med i finale. Og du da, Carita, oppi alt det her. Jeg føler meg lei meg, trist. Jeg sitter med og tror at man er trygg, og så er man ikke det, da. Det er et spill, dette her, så... Da, Asbjørn, er det du som skal ta det avgjørende valget. Vil du velge din gode venninne Synne? Eller datteren til firmenningen din, Carita? Riktig. Jeg velger gjerne begge to. Hvis det er, altså, vi har masse plass nede på Ribbedul. Dessverre, Asbjørn, det er bare én sleiv her. Men altså, det skal ikke stå på sleiva. Der. Vi har jo hatt masse sleiver før. Asbjørn, uansett hvor mange sleiver det hadde vært her, så hadde du måttet velge mellom Carita eller Synne. Ja. Plutselig må jeg gi sleiva til enten min nærmeste slektning eller min store kjærlighet. Og det er et helt umulig valg. Så begynner jeg å tenke på det Tom sa, om at slektninger er viktigst, og damer de kommer og går. Og det stemmer jo, for Synne har jo kommet og gått her i hele desember. Men jeg orker ikke tanken på at hun skal gå en gang til, så jeg gir sleiva til Synne. Nei. Nei. Du må støtte familien din, Asbjørn. Nå går du til din familie, og så reiser jeg hjem til min familie. Ja vel, er du sikker? Ja, det syns det. Så det var det. Det var historien om Asbjørn og Synne. Ja. Det betyr dessverre, Synne, at det er du som er dumpa i kveld. Det ble sånn i dag. Du kan komme opp hit og bli med meg. Ha det. Ha det, Synne. Ha det. Hun er jo så skjønn. Hæ? Finale, det! Har du lyst til å se mer? Trykk her for å se hele episoder på Discovery+. Og ikke glem å abonnere på vår YouTube-kanal for flere klipp som dette. Det kan du gjøre ved å trykke her. Ha det bra!